har jeg fått noen spørsmål fra supporterklubben til landslaget, som jeg har tenkt å spørre min gode venn Leo om. Og det har vel du også? Ja, jeg har fått noen spørsmål her fra supporterklubben, og jeg tenker at du begynner. Jeg kan begynne, jeg. Så, Leo. Hva synes du er forskjellen i treningsmetodene fra championship og serie? Jeg vil jo si at i serie A så er det mer taktisk enn det i championship. Så det er jo en forskjell der, og så i championship så er det mer fysisk fotball. Så det er vel de to store forskjellene. Så har jeg et til det her, Christian. Hva var din favoritt fotballlek som liten? Fotballlek, ja. Vi spilte jo en del på løkk, og spilte jo litt forskjellige, men jeg husker en som vi kalte for One Touch. Jeg vet ikke om det er et Stavanger-fenomen, eller har du hørt om det? Ja, jeg har jo hørt om det. Ja, du har liksom ett touch utenfor boksen, og så skal du skyte ballen i mål, og så bommer du, så må du løpe i mål. Så det er helt til bytte. Så spilte vi også mye i bingen på skolegården og sånt da. Føler du mye press når du får ballen, og en angrepsspiller løper mot deg? Det kommer jo an på kanskje hvordan angrepsspiller som kommer mot deg. Så hvis jeg hadde løpt mot deg, hvordan hadde det vært da? Nei, det hadde jo vært en drøm om du kom imot meg. En drøm? Ja, det vil si. Det er ikke en mareritt. Nei, for da er det ganske så enkelt å passere det. Så, nei da. Selvfølgelig så kan du merke at du får litt press på det, og det er jo sånn det er å være forsvarsspiller når du blir presset. Men det handler om å være rolig og, i de situasjonene, og gjøre det kanskje enkelt. Noen ganger så kan du ta litt større risiko, men holde roa er kanskje det beste tipset da. Så har jeg et ganske kult spørsmål her, Christian. Hvordan er det å være sønn av Siv? Ja, jeg er utrolig heldig som er sønn av Siv, altså. Jeg har hatt en utrolig bra mor som har støttet meg i oppveksten og vært der for meg og lagd middager og matpakker og you name it. Så det er jo et... Ja, jeg fikk jo det kallenavnet Viking etter de lagde en supportersang der. Så sønn av Siv er noe jeg liker der. Vi kan jo alle være enige om at vi hadde jo ikke vært her uten de fantastiske mødrene. Det er sant. Så, de skal ha mye kredit. De skal ha mye kredit. Ja. Så, sett godt pris på mødrene deres. Napoli det er et veldig godt lag, det vet vi alle. Var du forberedt på at konkurransen var så stor da du gikk til dette laget? Ja, selvfølgelig. Napoli er jo en stor klubb, og selvfølgelig er det stor konkurranse der. Og så har vi kanskje prestert enda bedre enn folk har forventet, og da må du liksom gjøre det du kan for å spille mest mulig. Og så må du gi kredit til dem som har spilt, som har vært ekstremt gode, som gjør at min situasjon har vært enda tøffere enn forventet, kanskje. Sånn er fotballen, og det må aldri gi det, men selvfølgelig er det alltid konkurranse. Så er det siste spørsmålet her, Christian. Nå over til far. Kommer du til å spille flere landskamper enn faren din? Han har jo 97. Jeg er vel på 18 nå. Jeg tror det skal bli tøft. Det er ingen tvil om. Det er stort å spille 97 landskamper. Men... må jeg gå for det, må jeg ikke det? Jo, det er bedre å ha trua på det enn å ikke ha det. Det er sant. Så vi sier ja på det. Nei, men det høres strålende ut. Så da vil jeg egentlig bare si tusen takk for de fantastiske spørsmålene vi har fått fra dere. Og så gleder vi oss til å se deg på Ullevål, og ikke minst, meld dere inn i supporterklubben.